Vi er på musikkvideoinnspilling, videoshoot som vi kaller det, for låta som heter Bingen min. Ja, og vi har funnet et fantastisk lokale på Grønland. Da har vi en tredje mann. Ja, det han som skrev låta i 82, sammen med Terje Nordby som skrev teksten. Da het den Bare jeg får kose meg i bingen min. Helt en dag. Men vi får korta det litt ned da, til bingen min, bare for at du kan kunne skille låtene på digitale strømmetjenester. Folk har så kort attention span, noe vet du, så bare jeg får det, blir så langt. Ja, det klart. Ja. Så Anders Rogg, kjent fra Tramteatret, blant annet, er jo da på en måte vært vår barndomshelt. Og nå skurk. Og skurk dessuten, sånn at vi tenkte at det var på sin plass når vi først har skrivet et refreng på hans låt, så ha med han i videoen, det skulle jo bare mangle en slags tribute eller noe. Ja, det er en ære for å være med. Alle synes det er en ære, det er helt godt. Ja, det er bare koselig. Ja. Klubben for gjensidig beundring, ja, det er bra. Det. Det er en ny skive som heter Efil for Satag, som, eller Gatas for Life da, som du vil, som er vårt 11. album, har vi regnet oss frem til, hvis man tar bort på en måte samarbeidsplatene og soloprosjekter. Og legger til gateplatene. Ja. Ja. Det er den 11. 11. Da har du overgått Tramteatret med 1. Har vi det? Ja, ja. Vi rakk bare 10. Men er det inkludert liksom best of og sånn, eller? Nei. Nemlig. Så det er 10 originalplater. Ja, ok. Mm. Ja. Bingen er liksom, i denne sammenhengen er jo Bingen Norge en slags svinesti som er veldig ren og vakker og selvbeundrende på alle vis. Men så kanskje ikke er full av omsorg og omtanke for resten av verden. Nei, ja. Nei, vi soler oss ved at vi er fredsprisutdelende, samtidig som vi eksporterer våpen. Det er fantastisk. Ja, det har vært et veldig miljøbevisst, og samtidig så pumper vi opp olje, og det er jo... Ja. Og vi gamlister er veldig glad for at det er noen som tar stafettpinnen, da. Ja, ja. Det er godt å høre. Beiner av gårde med. Ja. 30. mars så skal vi spille på Øst, som er den gastropubben ved Nye Vålerenga stadion, Intility Arena. Hvor det er på en måte åpning av... Vi har nemlig en Vålinga-låt på denne skiva som heter Vålinga Jenter, som noen av de skarpeste kanskje har hørt før.